man sjekker sikkerhetsfunksjonene. På den drevbenken her så har man en luke, som sånn at man kan ikke starte drevbenken når luka var åpen. Så man først lukker luka, og hører man ofte et klikk som på en måte sier at luka virker, og at det skjer noe. Så har man nødstoppfunksjonen som er her. Så hvis man trykker inn den, så har man heller ikke startet maskinen før man har resatt den og vri på den. Så har man sikkerhetsbremsen, som hvis maskinen går, og man trykker den inn, så stopper den opp veldig raskt. Sånn. Da. Så åpner man luka. Da stopper drevverket. Så må man da ta pennen igjen. Og så så har man sikkerhetsfunksjonen, som også stopper benken. Så da har vi vist at alle sikkerhetsfunksjonene virker, så da kan man begynne å jobbe.